Hei og velkommen til episode 19. Vi befinner oss nå på Flesland. Og da har vi endelig fått oss et fly til Stavanger. Det ikke det flyet bak oss. Det det fly som står der borte, og vi skal via Oslo. Omsider kommet oss til Stavanger etter gjentatte forsinkelser og en overnatting i Sandefjord. Ja. Nå er planen å reise ned til Stavanger sentrum og tilbringe litt tid der. Vi har ikke helt vært med oss i dag da. Litt grann regn. Men vi får se om vi får noen flotte bilder fra Stavanger sentrum. Vi får prøve. Ja. Stikker vi inn til leiebilen da? Ja. Ja. Forlatt Stavanger, har kommet oss på ferga og skal nå til Fløli-trappene med sine 4444 mektige trappetrinn. Fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti, elve, tolv, tretten. Sju, Jeg bøyde meg ned for at du skulle filme over meg da. Du vil filme meg som at jeg er deva da. Takk.
4444. Da var vi kommet oss tilbake fra den krevende turen opp Fløli-trappene. 4444 trinn. Det var tøft. Det var det. Det er faktisk 1500 trinn mer enn Burj Khalifa. Faktisk. Så det er ganske mye. Det. Så hadde vi egentlig en plan når vi kom på toppen her, at vi skulle sjekke oss inn på skåpet. Som er en hytte som turistforeningen har der oppe. Fantastisk og spektakulær. Men det skjedde jo ikke da. Vi måtte benytte oss av fjellvettregel nummer 8. Det er ingen skam å snu. Vi innså at vi kommer til å nå fram når det blir mørkt. Og så er Tom Kåre litt grann mørkredd da. Så. Ja, vi hadde ikke noen sånne nattlampe med oss. Det er litt kjedelig siden vi kom litt sent i gang i dag egentlig, så, men vi fant jo en backup-løsning her i Fløli, og så Fløli Motel, er det ikke det vi bor? Hostel. Hostel. Så her er det fint. Så. Så i morgen så er det en ny dag, ny episode, og da skal vi avslutte reisen vår. Så følg med i morgen på den siste episoden. Takk for i dag. Ha det.